Velkommen tilbake, Ole. Ja, takk. Hvordan føles det å sitte her nå i Rosenborg-drakta igjen? Nei, det føles veldig spesielt. Det føles bra, og ja, veldig, veldig spesielt. For i 2015, eller 2016, januar 2016, så hadde jeg et intervju med deg henne på Gran Canaria. Du tok farvel med Rosenborg. Tårevåt farvel der, ute på treningsfeltet der. Ja. Det har gått noen år siden sist. Fortell litt hvordan du har hatt det mens du har vært bort fra Rosenborg. Nei, jeg har hatt det stort sett bra. Har jeg lært veldig mye. Skjedd mye av verden. Fått oppleve utrolig mye som jeg evig takknemlig for, rett og slett. Så jeg har vokst veldig mye, både som spiller og som person, ikke minst. Så nei, jeg kommer tilbake veldig mange erfaringer rikere, og ja, jeg føler jeg har vært ute og opplevd et par eventyr, både fotballmessig og utenfor banen, så nei, det har vært en veldig fin tid. Så har du vært snakk om hele tiden egentlig, når skal Ole tilbake til Rosenborg? Nå er du tilbake. Hvorfor har du valgt å komme tilbake til Rosenborg nå? Nei, det er jo mange forskjellige faktorer til det. Så familie og sånn er en ting. Den største faktoren er at jeg har lyst til å være med og ta Rosenborg tilbake til toppen. Det er den soleklare nummer én for min del. Fordi jeg har alltid fulgt Rosenborg tett altså hele mitt liv, inkludert de siste årene og siste tida. Ja, det er jo ingen som holder med Rosenborg som er fornøyd med sånn som det har vært de siste årene. I hvert fall ikke jeg, da. Så jeg har en sånn veldig feeling og et veldig ønske om å være med og hjelpe Rosenborg tilbake der de hører hjem. Og det er jo uten tvil på toppen. Rosenborg er den desidert største klubben i Norge. Og ja, det er vi nødt til å vise igjen, rett og slett. Så det er det som er hovedgrunnen. Hva kan du bidra med, tror du? Altså, du har jo mye erfaring etter hvert, da. Og så har du kanskje ikke spilt like mye fotball som du skulle ønske de to siste årene. Hva kan du bidra med når du kommer inn nå? Nei, først og fremst så mener jeg jo at jeg kan bidra med at jeg er en bra fotballspiller. Og det er det viktigste. Og i tillegg så mener jeg at jeg kan bidra med at jeg, som du sier, har erfaring. Jeg er en spiller som har opplevd en del, og så er jo skummelt å si at man er en ledertype, si om seg selv, men jeg gjør nå det, da. Jeg tror mange er enige i det, så det går greit. Så det tror jeg jo kanskje at kan være bra inn i gruppa, for det er jo mye gode spillere, men kanskje ikke så veldig mye erfaring, blant annet, nå. Og det har jo jeg, så jeg skal nå i hvert fall gjøre alt jeg kan, både på banen og av banen. Del av mine erfaringer og det jeg har opplevd gjennom karrieren, men som sagt, først og fremst er jeg her for å spille bra fotball. Jeg er 29 år, og jeg har mye fotball i meg, så det er det som er det første. Du sier at du kommer tilbake med erfaring. Hva tror du, altså Rosenborg har en ganske ung gruppe nå, som du sier selv, og så sa du i sted at du har forandret deg, både på å utvikle deg som spiller, men også utenfor banen. Hvordan har Ole forandret seg siden du dro i 2016? Jeg har blitt ganske mye roligere. Jeg sier at det er ganske mange som husker meg som, i hvert fall mange dommere i Trøndelag som husker meg. Både på godt og vondt, mest vondt. Men jeg har blitt ganske mye roligere, samtidig som jeg fortsatt har den driven at jeg hater å tape, og at jeg, altså, folk får høre det, dommere også, hvis det er noe jeg ikke er fornøyd med, men ikke er bra nok, men jeg har blitt litt roligere og litt mer voksen sånn, og litt mer erfaren. Jeg ser litt ting på en litt annen måte nå enn jeg gjorde før, og ja, tar kanskje litt mer voksne valg utenfor banen, så
Du har skrevet en lang kontrakt med Rosenborg. Det her i utgangspunktet siste stopp for Ole Selnes? Ja, det vet jeg ikke når jeg 29 år, da, men det jo en grunn til at jeg har skrevet en lang kontrakt. Det jo ikke fordi at jeg har noen plan om å ut igjen i januar, for å si det sånn. Så jeg skrev jo en lang kontrakt fordi det gir jo trygghet, både for meg og for Rosenborg. Og ja, det kan jo være at det ikke er gjort på en måned å komme oss til toppen igjen. Men som sagt, Rosenborg er den største klubben i Norge. By far, og det kommer aldri til å være sånn i mitt hode at man skal være fornøyd med noe fjerdeplass eller noe sånt i min bok. Vi sikter alltid etter toppen, og så må vi jobbe steinhardt for å få det til. Men ja, jeg har troa, og det er derfor jeg gjør. Mm. Rosenborg er da inn igjen, helt på å sluttføre en ny sportsstrategi. Vi spiller det mange vil si er Rosenborg-fotball nå, da. Det kommer en ny merkevarestrategi. Hvordan ser du fremtiden til Rosenborg? For nå ligger vi jo, som du sier, da, et stykke ned på tabellen, og det er kanskje ikke gjort over natta der, å komme tilbake. Ja, nei, nå kjenner jo ikke jeg den rapporten som blir lagt frem, jeg har jo ikke akkurat lest den, men jeg har jo fått presentert litt, skulle jeg si, og jeg liker det, jeg hører veldig godt. Og jeg liker måten Rosenborg prøver å spille på veldig godt. For meg som har vokst opp med Rosenborg, så er det Rosenborg sin identitet, enkelt og greit. Det er ikke så mange lag i verden som har den luksusen, at de har sitt helt eget DNA på hvordan de spiller. At alle vet, ok, de spiller sånn. Altså, når jeg tenker over det, så er det nesten bare Barcelona og Ajax som jeg kan komme på, som alle vet at de spiller sånn. Og de spiller sånn fra guttelaget til juniorlaget, alt gjennom hele tiden. Sånn har Rosenborg gått, det DNA har Rosenborg gått. Og det er en helt fantastisk egenskap å ha, en helt fantastisk luksus å ha. Og så har man jo etter min bok, av en eller annen grunn, letet etter noe annet, når man allerede sitter på det alle andre klubber egentlig drømmer om å ha. Og at man da nå er på, har lagt en plan om at det er den veien man skal gå. Tilbake til det DNA, det Rosenborg er, det Rosenborg skal handle om. Det betyr veldig mye for meg, og det er veldig avgjørende for at jeg sitter her nå. Ja, så det er faktisk det. Ja, absolutt. Ja. Hvordan er kroppen din da? Hvordan er ståa? Vi har jo sett at du har holdt på å trent litt alene her ut på gresset her, men hvordan er kroppen? Nei, kroppen er bra den. Har jo, som du sier, trent alene, så selvfølgelig så trenger jeg noen treninger med laget. Og litt kamptrening og sånn. Jeg er jo ute av sesong selvfølgelig, men har ingen problemer med kroppen, så det er noe av det viktigste. Så nei, jeg skal bare glede meg både til å komme i gang og trent skikkelig med laget og ja, få komme meg i kampform. Det gleder jeg meg til. Vi møter Bodø-Glimt 17. september. Tobias Børke er skadet. Vi har bare en sentral på midten her. Melder deg allerede nå klar til å bidra på en eller annen måte i kampen? Ja, altså det er det ikke jeg som bestemmer, men også får vi selvfølgelig se hvordan jeg føler meg på trening og sånn, men jeg har ikke noe jeg ser for meg nå at jeg kan spille en rolle i den kampen, ja det gjør jeg, men som sagt man må ta forbehold hvordan man føler seg på trening, hvordan det går, hvordan man leverer og hva trenerne sier, men per dags status så ser jeg noen grunn til at jeg ikke skal være i vurderingen i hvert fall. Mm. Veldig godt billettsalg den kampen allerede. Det blir ganske fullt på Lerkendal mot Bodø-Glimt. Det må jo være en perfekt måte å komme tilbake på. Ja, på mange måter så er det jo det. Selvfølgelig hvis det kommer mye folk. Det er jo ingenting som er artigere enn det. Det er sånne kvelder man vil ha når det kommer mye folk, så det er ingenting som har gledet meg mer enn at det blir fullt hus, selvfølgelig. 8 år siden du spilte på Lerkendal. Kjenner du at du gleder deg til å gjøre det igjen?
Ja, jeg gjør det. Jeg var jo ute på RC nå. Det første gangen siden ja, på 8 år. Så jeg kjente at det kriblet litt da, ja. Ja, det gjorde det. Jeg gleder meg. Vi veldig glad for at du tilbake. Lykke til, Ole. Takk.